I oppgave 6.1b så har vi fire følger her, og de definert såkalt rekkursskift. Det betyr at det neste leddet i en følge er et uttrykk av ledda som kommer før. Så hvis vi har for eksempel en følge, ikke sant? Hvis vi har for eksempel 1,2,3,4 og så videre, så kan vi tenke på at det tallet 4 der kommer fra det tallet 3 der pluss 1. Ikke sant? Og det tallet 3 der kommer fra det tallet før der pluss 1. Så for eksempel en rekursiv definisjon her vil være at for eksempel at A1 er lik 1, for det ser vi at den er 1. Og så ser vi at AN pluss 1 er tallet før pluss 1. Altså AN pluss 1. Så det er da et eksempel på en rekursiv definisjon. Sant? Vi ser på hvordan historikken er, og så bygger vi neste tall fra historikken. Og det er sånn disse følgene her er definert, de er definert rekursivt. Og det rekursivt har noe med det å gjenta seg selv. Og den bygger på seg selv. Så rekursivt er en repetitiv prosess som bygger på det den har gjort tidligere. Hvis vi nå ser på oppgave I her nå, så skal vi finne summen S3, og S3 er på en måte de tre første elementene i følgen. Så det vi skal gjøre her nå, er at vi skal regne ut de tre elementene, og så skal vi summere dem. Og den summen kalles S3. S står for sum, og 3 står for antall ledd i følgen som vi skal summere. Så la oss først ta A1. A1 er oppgitt til oss. Det er 5 delt på 2. Så det kaller vi gjerne for startbetingelsen i prosessen. Når vi nå skal finne det neste tallet, så må vi bruke den rekursive formelen her. Så vi vet at A2, som er det neste leddet, er da lik A1, altså leddet rett før, pluss 3 todeler. Men A1 kjenner vi allerede. Det er 5 delt på 2 det. Så vi kan sette inn det her, pluss 3 delt på 2. Og her ser vi det, at da får vi 8 todel. Og jeg velger bare å beholde den slik, siden jeg vet at jeg skal da til slutt summere dem. Så jeg kunne jo skrive her 8 delt på 2, det er 4. Men det er ikke hensiktsmessig her, for vi vet at vi skal summere de tre første ledda. Så A3 er da lik, og nå må vi da se på den rekursive formelen. Jo, det er da lik tallet før, og det er da A2. Pluss 3 todel. Sånn. Så da setter vi inn for A2, og heldigvis har vi jo da allerede regnet ut A2. Og det er jo litt av kluet, at vi propagerer fremover, og så bruker vi rekursive formelen for å komme oss frem til følger. Så her blir det 8 todel pluss 3 todel. Og nå ser dere fordelen med at jeg ikke skrev 4 her. For 8 todel er jo allerede på fellesnevner 2, så det blir det 8 pluss 3, det er 11, så her er det 11 todel. Når vi nå skal summere, nå har vi da regnet ut de tre første ledda i følgen, og da skal vi summere, og det kalles gjerne en rekke. Så S3 er en rekke, og vi bruker summetegnet til å vise en sånn sum. Så vi skriver gjerne summen fra n er lik 1 til 3.
Og så skal vi da summere alle ledda. Dette kalles summetegnet, og den forteller hvor mange ledd i rekka vi skal summere, og når vi starter og når vi slutter. Og en sum er ikke det samme som en følge. Legg merke til det. Følge, da har vi komma mellom tallene, ser du. Men når vi har en sum, så skal vi summere dem. Og da kaller vi det en rekke. Og dette her er jo da ganske enkelt. A1 pluss A2 pluss A3. Ok. Og da ser vi det at når vi setter inn da, for A1, A2 og A3, så får vi 5 halve pluss 8 halve pluss 11 halve. Og legg merke til nå fordelen med å ikke begynne å slå for korte brøkene, for vi skal da ha samme fellesnevner. Så her kan vi da summere 5 pluss 8 pluss 11. Det blir 24. Så dette her er da 24 delt på 2, og nå kan vi forkorte brøkken. Det blir 12, fordi vi skal til tross alt ha summen. Og nå skal vi gjøre akkurat det samme i oppgave 2, 3 og 4. Så dette her er egentlig ikke spesielt vanskelig når vi først har skjønt hva som ligger i ordet rekursiv definisjon. Så la oss se på oppgave 2. Vi skal fremdeles finne de tre første ledda i følga. A1 har vi allerede oppgitt. Så A1, det er lik 4. A2, og nå skriver de under hverandre, for det synes de er mer hensiktsmessig, da blir det litt mer ryddigere. Og A2, da har vi, skal vi da bruke den rekursive formelen, da skriver vi det da lik 1 minus A1 deler på A1, for her står det n lik 1 da, så det, når n er lik 1, så får vi A2 der, minus 1, 1 minus 1 deler på A1. Så den her bygger på hva vi fant først. Sett da inn for A1, så får vi 1 minus 1 fjerdedel, som er lik 4 fjerdedeler minus 1 fjerdedeler, som er da lik 3 fjerdedeler. Så da fant de A2. Deretter så fortsetter de da. A3 er da lik 1 delt på A2, altså tallet rett før. Sett da inn, så får vi 1 minus 1 dele, og nå skal vi da sette inn for A2, og det har vi allerede regnet ut, så det er da 3 fjerdedeler. Men husk nå, her må vi kunne brøkreglene. Så når vi deler på en brøk, 1 er det samme som 1 delt på 1, og så skal vi da gange med den inverse brøkken, altså vi skal snu brøkken. Så vi får 1 minus 1 delt på 1 gange 4 delt på 3. Og nå ser vi det, at dette her blir 1 minus 4 tredjedeler. 1 er det samme som 3 tredjedeler. Minus 4 tredjedeler. Og dette her blir minus 1 tredjedel. For da 3 minus 4 er minus 1. Så da har vi de tre ledda vi trenger for å finne rekka mellom fra 1 til 3. Så rekka, eller summen, S3 er da lik n er lik 1 til 3 av A1, så AN mener jeg. Det er sånn vi da skriver summetegnet, og så vet vi at dette her er da lik A1 pluss A2 pluss A3. Setter vi da inn for A1 som er 4, pluss for A2 som er 3 fjerdedeler, pluss for A3 som er minus 1 tredjedeler. Her må vi finne felles faktor og fellesnevner, og det er 12. Så for å få 4 er det samme som 4 delt på 1, så her skal vi gange med 12. Så det blir det da 4 gange 12 deler på 12.
pluss 3 ganger 4 da, som gir 12, når vi ganger med, nei, det blir 3, ja, beklager. 4 ganger 3 er 12, så vi må gange med 3 opp og ned her. Og så skal vi da skrive minus her, og så blir det 1 ganger 4 her, og så blir det 12 der, som er da 3 ganger 4. Fire ganger 12, det er 48, delt på 12, pluss 3 ganger 3 er 9, delt på 12, minus 1 ganger 4 er 4, delt på 12. Så 9 minus 4 det er 5, 48 pluss 5 er 53, så da får vi altså til slutt 53 tolvdel. For 48 pluss 9 minus 4, det blir 53. Og 53 delt på 12, det er, så vidt jeg kjenner, et primtall. Så dette er da det svaret vi får. I samme ånd som i oppgave 2 her, så ser vi da på oppgave 3. Så. Og da har vi gitt en rekursiv funksjon som er både avhengig av det forrige leddet, for her ser vi n pluss 1, og her er vi n, så det er det foregående leddet. Men vi har også en n-avhengighet her, n i a-en. La oss starte med a1 som før, så a1 det kjenner vi, den får vi gratis, det er leddet nummer 2. Neste ledd i følga, altså a2, er da lik. Og nå husk at n er da lik 2, så vi får da 2 i annen dele på forrige element, som er a1. Og den skal da tas opphøyd i annen, og det må vi ikke glemme. Så vi har opphøyd i annen her. a1 er også 2, så da får vi 2 i annen dele på 2 i annen. Sant? For hvis vi har sett inn for a1, så det er 2. Men dette her ser vi er 1, for her er teller og nevner lik. Hvis vi nå setter inn for A3, så får vi 3 da, opphøyd i A-en, og så får vi A2 i A-en her, for N er lik 3. 3 i A-en er 9, og A2 er 1, så det blir bare 1 i A-en, som er 9. Og da har vi funnet de tre leddene vi trenger å finne. Så når vi da skal skrive om rekka her, fra 1 til 3, så skriver vi da S3. Sum 3 er da summen fra n lik 1 til 3. An, som er da lik A1 pluss A2 pluss A3, er da lik. Sett inn for A1 er 2. For A2. 2 er 1, og for A3 er 9. Dette her blir 12. Så det var en relativt enkel sum, men det var kanskje litt, vi må holde tunga rett i munnen her, når vi skal regne ut disse elementene rekursivt. I oppgave 4 så har vi et vanskelig uttrykk her, men ikke verre enn at vi skal klare det. Her står det 1 pluss absoluttverdien av 1 minus a i n-te minus a i n-te. Og a i n-te er det foregående leddet. Så her begynner vi. Som før, a1, det er gitt ved 2. Når vi nå skal regne ut a2 her, så setter vi rett inn i formelen. Det blir 1 pluss 1 minus a1, som er det foregående leddet, minus a1. Men legg merke til at her er absoluttverditegnet, og hva var det absoluttverdi gjorde igjen? Jo, den fjerner minustegnet. Den ser kun på den positive delen av tallet. Så hvis vi nå setter inn her for A1, så får vi 1 pluss 1 minus 2 minus 2. Da får vi, når vi regner ut det som er inni her, så får vi 1 pluss absoluttverdien av minus 1, minus 2, men absoluttverdien av minus 1, det er 1. Fjerner det negative tallet. Så
Så her får vi 1 pluss 1 minus 2 som er 0. Så her fikk vi 0. A3 blir da 1 pluss 1 minus A2 minus A2. Det skal stå 1 minus der. Og her ser vi at vi får 1 pluss 1, 1 minus 0, absolutverdien, og så minus 0. Men 1 minus 0, det er bare 1, så vi får 1 pluss absolutverdien av 1 minus 0. Men absolutverdien av 1, det er 1. Det eneste den gjør er å fjerne det negative, det minustallet, altså minustegnet. Men her er det ikke noe minustegn, så her får vi da 1 pluss 1 minus 0, som er 2. Så summen S3, oi, S3 er lik. Summen igjen fra N er lik 1 til 3. A i N er da lik A1 pluss A2 pluss A3, som er lik 2, 0 og 2. Så det blir 2 pluss 0 pluss 2, som er lik 4. Så her ser vi hvordan vi skal regne med absoluttverditegn, og det var også en god repetisjon på bruk av absoluttverditegn.